Og satsa på lykkehjul. Lykkehjul? Lykkehjul? Du burde passe kjeften din litt. Du får huske at det er sjefen din du snakker med. Ja, men altså... Vegen er ikke lang fra lørdagen til middagstunden, vet du. Det er middag. Ja, men altså... middagstunden, det er et godt konservativt program for det. Ja, altså... Hør her. Ja. Dersom vi nå sier at det er valgård, ja. Og det er det jo, ja. Så tar vi altså lykkehjulet i bruk tidlig i januar. Jaha. Og så får partiene fastlagt hvilke program de skal få medvirke i frem til valet. Akkurat. Et døme. Ja. Vi har kommet frem til Fremskrittspartiet, og Jaha. Jeg snurrer på lykkehjulet. Jaha. Hagen altså, hvor skal Hagen være med? Han skal være med i... Ja, du stopper den der, ikke? Det blir landbrukshalvtimen til Fremskrittspartiet. Landbrukshalvtimen, ja. Og det bør jo passe til, til Hagen. Ja. Det programmet passer jo godt for Hagens program. Ja. Han har jo sikkert i lengre tid irritert seg over at det finnes brune gårdsegg i Norge. Ja. Jeg synes jeg hører valgkamp-ropet hans. Norge for nordmenn og hvite italienere. Ja, men siden Syser der også igjen, nå kan ikke vi få prøvesnur for Høyre der, ja, før du... Vi ser hvordan du prioriterer dem. Nei, men se, Sisse, fjernsynsteatret. Det er jo mange som mener at Høyre er en tragedie. Det er midt i smørøyet. Ja. Så, ikke ta den ironiske tonen der. Det var jo tydelig for alle at før du fusket, så vanlig stikker han nesen sin i ting han ikke har noe med. Jo, men det er jo tross alt Førde som bestemmer dette. Det har vært veldig artig å se, Førde, hvordan du liksom prioriterer ditt eget parti her. Vi får vel dagsruen i da. Mye prat. Den har du fra før. Det må være helt klart at rett nok er både Herbjørn, Bjørn og Tom gode kamerater, men... Lørdag. Ja. Velkommen etter. Ja, det er jo et godt konservativt program. Ja. Den gangen jeg så det, så deltok for eksempel min sønn unge herr Syse junior. Ja. Men jeg undrer, er det ikke bare ett program? Jo, før du har bommet der, dette er det nest siste, så det er bare ett program igjen her nå. Jo, men hvis det blir AP's valgprogram, Aha. så kan du sikkert avansere noen prosentpoeng. Aha. Nemlig på lattertoppen. Ja, akkurat, det er kanskje det er muligheten din.